Alex er en litt sånn dansende Ronja Røverdatter. Hun er viljesterk, en mønsterbryter på mange måter. Jobber i et mannsdominert yrke som sveiser på dagen og som danser på kvelden. Rollen som Alex Owens følger på Heiderud Ellingsen. Ja, av en veldig enkel anledning, egentlig. Det er en veldig, veldig svår roll. En av musikalverdens svåreste roll, skal jeg si. For her skal det både... Altså, man skal agere på absolutt högsta nivå. Man skal kunne sjunge på absolutt högsta nivå. Det er svåre låter. Men framfor alt så skal du være, i tillegg til det, en fantastisk dansare. Og... Heidi besitter alle de her tre greiene. Hun totally blown me away når hun kom og gjorde audition. Jeg har sett henne forut og jeg vet jo hva hun går for. Men denne musikalen handler om passion. At vilja någonting. At vilja åstadkomma någonting med seg selv. Og Heidi kom inn og ville ha denne rollen. Det var så tydeligt og for meg var det Alex. Helt på en gång. Hon kom in och visade, okej, det är så det ska vara. Det är så det ska göras. Jag har ju hoppet, när jag sett från filmen, så har jag hoppet att fler ska få uppleva det där vannfallet. Att man på något sätt efter varje scen där man har sagt något dramatiskt kan få låta få det vannfallet över sig. Men det gjenstår att se om jag får in det i musikalen också. Jeg er veldig glad i musikken i Flashdance, også storyline, altså historien. Men spesielt synes jeg at det er en musikal med kick-ass musikk. Jeg prøvde å forhandle inn det vannfallet i kontrakten, men det er litt under diskusjon. Hallo, folkens! Vi er... Absence! Og vi skal være med på Flashdance, og vi har kommet helt ifra Bergen og hit til Oslo for å gi dere det beste vi kan. Vi skal jobbe steinhardt. Vi skal gjøre alt vi kan for at denne forestillingen skal bli helt kanon for dere. 80-tallet for meg, det var antagelig den fasen i mitt liv da alt var mulig. Jeg har også prøvd å forhandle inn i kontrakten at jeg kan være understudy for Alex hovedrollen. Så dersom jeg ikke får mitt vannfall, så kan jeg få det en dag hvor Alex ikke kan. Jeg tror antagelig det var den viktigste årtiet i min karriere og i mitt liv. Og jeg har gjort mye rart, altså. Eventuelt være stand-in, vannfall-stand-in, hvis hun blir lei av å få vann over seg. Jennifer Beals i filmen hadde jo tre body-doubles som gjorde triksene, og de tingene som var for vanskelig for henne. For hun var egentlig ikke danser, men det har jo ikke jeg. Så jeg må gjøre alt selv. For det første sånn profesjonell så var jeg jo nesten hele 80-tallet. På Nationaltheatret. Det var ikke så mye Flashdance for så vidt der. Det var andre boller som heter. Denne dagen for meg i dag, hvor jeg skal gjøre musikal for første gang i livet, nesten kan sammenlignes med første dag jeg kom på teatret etter at jeg var ferdig med teaterskolen. Du har hjertebank, du er spent, du er litt klam i hendene. Mitt forhold til Flashdance, det var veldig sterkt. Altså, dette var jo på begynnelsen av 80-tallet, og da var jeg liksom i min... Jeg hadde akkurat ferdig på videregående, hadde bestemt meg for at jeg skulle bli danser. Og det er klart, når det kommer da en dansefilm, så er man jo i himmelen. Man får jo de der drømmene, ok, det går an. Så jeg husker så var dette her i 83, da man hadde premiere. Da fikk jeg faktisk min første jobb som danser på ABC-teatret hos Einar Skanke. Det første jeg tenker når jeg hører ordet 80-tallet, det er... Den der til Michael Jackson, tror jeg. Jeg tror det er den. Det er rart. En nostalgitripp for oss som har opplevd 80-tallet. Men även for dem som ikke har gjort det, så tror jeg de kommer få en hejdundrandes glädestur. Jeg mener, vi har alla de fantastiska melodierna. I love rock and roll, maniac, maniac. Och What a Feeling, alla de låtarna finns i den här musikalen. Och i grund så ligger det också en väldigt vacker historia som ska spelas och tas på allvar.
Ja, altså jeg jo født I det herrens år 1990, så jeg gikk akkurat, altså jeg mistet 80-tallet akkurat sånn, med 3 måneder, født I mars. Så jeg 3 måneder sen for å oppleve det glade 80-tall, jappetid, college-gensere, hårbånd og korte shortser. De jo inne igjen, det ikke det? Noen korte med noen splitt opp her og sånn. Det masse fra 80-tallet som tilbake I hvert fall I både musikk og klesveien og alt sånn. Så jeg føler at det kommer nå. Det et perfekt tidspunkt for å gjøre Flashdance. Jeg husker at søsteren min fikk liksom, storesøsteren min fikk sånn høyere og høyere hår for hvert år som gikk. Så det var en sånn fascinasjon som, fra lillebror som bare, hva det det handler om? Jeg husker veldig mye at man så på Dallas, dynastiet Glamour. Mamma tok opp alle avsnitt av Glamour, så det var liksom hele min oppvekst. Jeg på en måte skapt på 80-tallet. Det en heftig musikal. Det mye som skal læres på kort tid. Og det både veldig gøy og litt skummelt. Så jeg går inn I det med litt ærefrykt. Jeg synes det så kult at Flashdance kommer til Norge. Og at jeg får være med på Norges premieren. Det superfett. Selv historien I seg selv gir jo også kanskje litt sånn innblikk I hva man har gjort selv. Nå jeg jo danser selv, så... Man kan jo relatere til historien veldig godt, det der med å liksom ikke gi opp og liksom gå for sitt mål. Budskapet med föreställningen vel at man skal våge å få drømme og leve ut sin drøm. Og faktisk kanskje til og med lykkes å leve sitt liv fullt ut, at få vara den man og leve det livet fullt ut. Det tror jeg faktisk budskapet I föreställningen. The scenography is... has a lot of metal, is industrial, but also has some other kind of feelings in the different scenes. So we try to create different spaces within the one space and try to create different dynamics, different levels, and also be kind of magic for when we have the numbers. So a lot of things moving, fly in, fly out, go back or come forward. Things rotate, so it's kind of all a bit, all the kind of classic magic that you can have in a theatre. In the musical, there's all the classic songs from the movie, so Maniac, What a Feeling, all those like I Love Rock and Roll, and then there's also a whole heap of songs which we don't know from the movie, which are more musical theatre, which help to tell the story and move the story along. So there's lots of different styles which all come together for this kind of quite tender, intimate story which is set against this 80s backdrop of these iconic rock and roll songs. The costumes are inspired by the period, 1980s, but they are slightly more edgy and slightly more contemporary. So we're trying to get some street wear that is more now, but kind of brings you to the 80s. So. It's always a difficult balance when you do something like that, like Flashdance, because you don't want to be looking dated. So you have to kind of bring some contemporary element within that, either on the techniques or the materials or the cuts. The choreography is going to be across the board, like every different style from ballet, street, lyrical, contemporary. It's going to be everything. It's going to be a challenge. It's going to be hard work. We're going to be fit. We're going to be using a lot of stamina. And hopefully it's going to be fun and people are going to enjoy it. I hope. I'm scared. I'm nervous. But yeah, it's going to be exciting. Första mötet med casten, den är alltid det är som att gå till skolan för första gången. Första skolmöte, man ska möta kamraterna. Och vi, några av oss känner varandra sen förut, men det är ändå den här nerven, lite nervositet, pirrigt, glädjen. Och sen för mig som regissör att få sitta på första läseprövet och höra orden komma till liv med mina skådespelares röster. Det är helt fantastiskt. För då börjar ju mitt huvud, jag har ju egentligen bara suttit på kammaren och läst manuset och har tänkt mig, så ska det nog låta och vara. Men så när det här kommer till liv, det är helt magiskt. Det är helt fantastiskt.